Hallo og velkommen til webinar i regi av Abilia. Mitt navn er Vidar Edsberg Løkken. Sigrid Gunnarsdatter. Det er vi som skal ta dere gjennom nå cirka en halvtime. Der vi kommer til å ha fokus på hvordan starte opp memoplaner for første gang for dere som både til dere som har brukt memoplaner tidligere og til dere som er helt nye i forhold til det å bruke memoplaner. Så det blir helt grunnleggende basic informasjon om memoplaner. Og det er jeg som kommer til å vise dere litt om hvilke muligheter som ligger i memoplaner, hva det er. Også. Jeg skal prøve å svare spørsmål underveis, og til slutt samle litt opp hvis det er samme spørsmål som er gjennomgående. Ellers så hadde vi litt noen tekniske problemer ved oppstart i dag, beklager det. Men det som er meningen til dere som skal delta på hele kursrekka, som består av fire deler, så skal dere da få tilsendt en link 24 timer i forkant og 15 minutter før start. Men nå ble vi nødt til å sende ut en mail manuelt til samtlige av deltakerne. Det ser ut som det er en del som fikk den mailen, så det lover jo godt. Yes. Webinaret blir jo også tilgjengelig på hjemmesiden vår senere i dag. Ja, så det tar cirka en time til to timer før det vil være tilgjengelig på hjemmesiden. Så da kan dere eventuelt til dem som ikke får vært med i dag, så er det mulig å klikke seg inn på linken og se webinaret etterkant. Og for dere som har lyst til å se det igjen, så er det selvfølgelig også mulig og få en reprise av dagens webinar. Så velkommen skal dere være. Da tenker jeg at jeg starter med å si litt om hva dagens webinar skal handle om. Og det vi skal ha fokus på i første del i dag, det er primært fire punkter. Hvordan starte opp memoplaner for første gang? Fortelle litt hva vi ser på skjermen første gang vi starter opp memoplaner, hvilken informasjon som dukker opp. Hvordan legge inn en enkelt aktivitet uten tilleggsinformasjon. Og hvordan legge inn en enkelt aktivitet som en heldagsaktivitet uten tilleggsinformasjon. Det er vel det vi stort sett rekker. Og så setter vi da som sagt av litt tid på slutten av kurset til å besvare chatten og spørsmål som eventuelt måtte komme inn underveis. Da tenkte jeg bare å vise de to modellene som memoplanene blir levert i. Det leverte er jo da et hjelpemiddel, et tidshjelpemiddel som leveres på som et komplett hjelpemiddel i to forskjellige utgaver. Large, en 24-tommers stor skjerm, og memoplaner medium, som er en 10-tommer stor skjerm. Forskjellen på de to memoplanerne er ikke så veldig stor, annet enn at det er størrelsesforskjeller, og at du må ha den store memoplaneren tilkoblet strøm til enhver tid. Den lille, den har selvfølgelig oppladbart batteri, som varer relativt lang tid i løpet av en dag, 8 timer cirka. Da tenkte jeg også å vise dere og fjerne fokus fra meg og vise dere direkte på min memoplaner mens jeg kommenterer bakgrunnen her. Da prøver jeg altså å dele skjermen min med dere. Der skal vi være inne. Yes. Nå har jeg da startet opp memoplaneren min. Og det som skjer, det er at når du skrur på memoplaneren første gang, så er det en automatisk innlogging. Så det vil si at vi allerede, fra memoplaneren blir produsert her, så har vi allerede logget inn for dere med den brukerkontoen, altså brukernavn og passord, som følger med i et vedlagsskriv til memoplaneren. Så det er ikke noe forutsetning å ha noe internettilkobling første gang memoplaneren skal tas i bruk, selv om det definitivt er en fordel etter hvert som man begynner å bruke memoplaneren.
Og hvis det, hvis det ønskelig, så er det også mulig å logge ut av kontoen og bytte. Og det kommer til å ha fokus på i et annet webinar. Det dere ser på skjermen her nå, det er en topplinje som viser info om ukedag, dato, årstall, klokkeslett, samt to piler som peker til høyre og til venstre, der dere har mulighet for å manøvrere dere bakover i tid og framover i tid for å få en litt større forutsigbarhet om, hvilke aktiviteter som skal foregå de neste dagene eller neste ukene. I tillegg så ser dere en bunnlinje her. Nå håper jeg at dere ser den tydelige musepekeren min, som jeg skal prøve å demonstrere litt med. Den er faneindelt i fem forskjellige faner. En fane for ny aktivitet. Det er den vi skal ha hovedfokus på i dag. En fane for dagsvisning. Det er det bildet vi ser på nå. Den er markert hvit. En fane for ukesvisning. Kan vi prøve å klikke oss inn på den, så kan du se hvordan det ser ut. Her ligger det da allerede to forskjellige aktiviteter under lørdag 20. oktober. Og så har vi da en månedsvisning. Der finner vi igjen den bursdagsaktiviteten under 20. oktober. Og så en femte fane med ny. Og den skal vi heller ikke ha så mye fokus på i dag, men det er jo her alt av innstillinger og tilpasninger foretas. Så nå går vi tilbake til dagsvisningen for å si litt mer om den. I midten så ser dere selve dagsplanvinduet. Nå i det eksempelet her så viser jeg den i tidssøleformat. Og her legges alt av aktiviteter, dagligdags gjøremål, ting som er viktig å huske på eller få en påminnelse om. Yes. Og de aktivitetene en legger inn nedover den tidssøla her, de knyttes jo da opp mot et dato, et starttidspunkt og et sluttidspunkt, som for øvrig er valgfritt. Så nå ligger det ikke noen aktiviteter inne, som dere ser, på dagen i dag, men det skal jeg vise dere om litt, hvordan det ser ut. Så, og det, så generelt så er jo tidssøleformatet som dere ser på her, det er jo det de aller fleste som har en memoplaner i dag går for. Det er det, den visningsmodusen som definitivt gir best støtte, spesielt for de som da har slitet med tidsforståelsen. Tidssøleformatet det er basert på noe vi kaller kvarterurprinsippet, der jeg måler tiden i kvarterursprikker, i stedet for en analog eller digital klokke som brukeren må forholde seg til. Dette kan være en god støtte for de med en kognitiv svikt som sliter generelt med tidsforståelse. Og etter hvert som tiden går, så vil de sorte, som dere ser her, skal vi se, nå henger det litt etter. De sorte prikkene, de vil nemlig forsvinne en etter en, etter hvert som tiden går, kvarter for kvarter. Og bruker vil da kunne lettere orientere seg om hvor på døgnet vi befinner oss. Og hvor mange prikker som er gått siden den sto opp, for eksempel, og hvor mange prikker som gjenstår i løpet av døgnet. Så som dere ser her nå, så har de sorte prikkene, de har forsvunnet da helt ned til rundt klokka 9. Og samtidig som de sorte prikkene forsvinner, så beveger også den røde markøren her, som dere ser går tvers over skjermen, seg i takt med hver og en prikk som forsvinner. Det som også er absolutt en god støtte med, med tidsøla her, det er at når du legger inn aktiviteter, så med både start og et sluttidspunkt, så vil den aktiviteten du legger inn markere et visst antall av de prikkene her. Så da vil du se for eksempel om en aktivitet varer da fra klokka 10 til 11, som vi skal vise etterpå, så markerer den det aktivitetsvinduet.
Da legger det seg en markør utenpå aktivitetsvinduet som markerer fire prikker nedover tidssøyla. Det som også er fint med tidssøyla, det er at hvis du har flere aktiviteter lagt inn på tidssøyla med et visst antall prikker som mellomrom, så vil det også gi en større forutsigbarhet i forhold til hvor mye brukeren rekker å utføre av andre aktiviteter som de for eksempel ikke har lagt inn, eller det å ha mulighet for å slappe av mellom aktivitetene, vil da brukeren kunne se hvor mange prikker som gjenstår før neste aktivitet starter. Yes. Som, i tillegg så ser dere at tidssøyla, den ligger nå på midten. Der er den låst per dags dato. Det blir, for øvrig kommer en oppdatering til memplaneren der det blir valgfritt hvorvidt du vil ha tidssøyla på midten eller helt til venstre, litt avhengig av brukers behov her. Men fordelen at den ligger på midten, det er at du har mulighet for å inndele aktivitetene i to forskjellige ulike kategorier. Og ved at du både benytter deg av venstre siden her til å legge inn aktivitetsvinduer og høyresiden. Og det kan jo brukes på litt forskjellige måter da. Det er jo for eksempel en del med memoplaner som går på skolen på dagtid. Og da kan man ha alt av skolerelaterte aktiviteter på venstre siden. Og så er de jo da, har de jo da en annen agenda når de kommer hjem. Og da kan du legge inn alt av private aktiviteter eller fritidsaktiviteter på høyresiden. Et annet eksempel på hvordan man kan bruke tidssøyla som ligger på midten, det er da i forbindelse med det å vise hvilke aktiviteter et samboerpar har på agendaen sin. Fordi det er en del brukere som er opptatt av, med en kognitiv svikt, som er opptatt av hva samboeren har planlagt av aktiviteter, og hvor samboeren er til enhver tid. Selv om den blir fortalt hvor samboeren skal hen, så er det jo da en stor sjanse for at de glemmer det i løpet av kort tid. Så da har for eksempel samboeren mulighet for å legge inn sine aktiviteter på venstre sida, og brukerens aktiviteter på høyre sida. Så på den måten så vil også det kunne være en større forutsigbarhet i hverdagen. Så det var litt om tidssøyla. Alternativ 2 til dagsplanvisning, det er listevisning. Og en måte å veksle mellom tidssøylevisning og listevisning på, det er å klikke seg inn på øyet her. Det er for øvrig valgfritt hvorvidt det øyet skal være tilgjengelig for brukeren eller ikke. Men det handler jo da litt om tilpasninger, som jeg skal vise i et annet webinar. Men nå kan jeg i hvert fall velge å klikke meg inn på liste der. Og når jeg velger den, så ser dere at den er jo helt blank. Men her vil du da få, her har du ikke noe tidssøyle å støtte deg til. Her vil du da kun få lista opp hvilke aktiviteter som skal skje i løpet av dagen. Og i hvilken rekkefølge de aktivitetene skjer i. Så den gir ganske mye mindre støtte, og vil nok ikke ha en like stor effekt i forhold til forutsigbarhet for de som sliter med tidsforståelse. Yes. Da går vi i gang med å legge inn en enkelt aktivitet på memplaneren. Så nå går jeg tilbake til tidslinjen. Og så trykker jeg på ny fan her. Da ser dere at jeg kan velge mellom en helt ny aktivitet, eller det å hente en aktivitet fra standardaktivitetsarkiv. Nå skal jeg velge en helt ny aktivitet. Så trykker jeg på pila, den grønne pila, neste. Da kommer jeg inn i noe vi kaller endrevindu. Her er det litt informasjon som skal fylles ut, men ikke nødvendigvis så mye. Selvfølgelig kommer det an på behovet og hvor mye informasjon du ønsker å knytte opp mot aktivitet. Men det viktigste, det er å enten ha et navn, altså en titel på aktiviteten du legger inn, eller et bilde, eller begge deler. Først og fremst. Så nå velger vi jo begge deler. Så da skriver jeg inn her. Kurs
i Memo Banner. Da ser dere også at dere har et talesyntesesymbol på høyre siden her, som alternativt går an å klikke seg inn på. Da vil du få lest opp det dere har skrevet inn. Kursene mot planer. Så trykker vi OK. Så vil jeg gjerne ha et bilde av det kurset. Og da, når jeg klikker meg inn på bildet, så får jeg mulighet til å velge å hente bildet fra tre forskjellige kilder. Bildearkiv, mine foto, det altså bilder jeg tidligere har tatt med memplaneren, eller rett og slett å ta et helt nytt bilde. Så nå velger jeg da å hente et bilde fra bildearkiv. Og så ser du at jeg har da på min memplaner en del bilder lagret her. Hvordan det å administrere bilder gjøres, for det jo helt valgfritt hvilke bilder jeg ønsker å bruke, knyttet opp mot aktivitet, det kommer vi tilbake til i et annet webinar. Nå klikker jeg meg inn på den mappa som heter Handy. Nå skal jeg se om jeg klarer å finne et bilde som kan minne om et kurs. Vi ser her. Vi kan jo ta det bildet som går for å være det å studere. Det handler jo ikke akkurat kurset om matematikk i dag, men bare for å vise hvordan det gjøres. Så ser du at det står dato her. Den som standard så står jo den på dagens dato. Så det kan vi godt forholde oss til. Under type så har du da mulighet for å velge hvorvidt aktiviteten skal ligge på høyre eller venstre side, eller være en heldagsaktivitet. Nå velger vi høyresidig aktivitet. Og så må vi knytte aktiviteten opp mot et klokkeslett. Og da er det et starttidspunkt som er obligatorisk. Så nå velger jeg å skrive at aktiviteten her den skal starte klokka 9.26 og slutte klokka 10.26. Bare for å vise dere hvordan det er en times lang aktivitet vi ser ut på mengden her. Klikker vi OK. Og så ser dere at det er et par punkter til, men det velger jeg ikke å ha fokus på akkurat nå. Her er det mulig å velge om det skal være en kriterierbar aktivitet, og eventuelt om aktiviteten skal slettes etterpå. Under alarmvinduet her, dere ser at det er ulike faner her, så står også standard oppsett på både alarm og vibrasjon på min utgave, som da er en app-versjon av memoplaner. Det sa jeg for øvrig ikke i stad. Får man da vedtak på memoplaner large eller medium, så får man også automatisk tilgang til å laste ned memoplaner-app til egen Android-telefon. Så det er derfor jeg får opp vibrasjon. Det er ikke noe vibrasjonsmulighet på nettbrettene. Så trykker vi neste. Her, det er det siste valget jeg skal ta stilling til, hvorvidt aktiviteten da skal foregå en enkelt gang, ukentlig, annenhver uke, månedlig eller årlig, altså hyppigheten på aktiviteten. Nå velger vi en enkelt aktivitet, så lager vi den. Og da ser dere at aktiviteten har lagt seg inn i tidsøyla mi. Og markerer da fire prikker nedover tidsøyla med markøren. Og selve aktivitetsvinduet må dessverre ha en viss størrelse, for det er noen som blir litt forvirret av selve størrelsen på aktivitetsvinduet, tenker at det er varigheten på aktiviteten, men det er det altså ikke. Det er selve den markøren her. Så kan jeg da bytte til listevisning. Da ser det sånn ut. Og siden det er en høyresidig aktivitet, så heller jo den aktiviteten mest mot høyre. Hadde det vært den venstresidig, så den helt mest mot venstre. Så skal jeg bare veldig raskt vise dere hvordan jeg legger inn en heldagsaktivitet. Da går jeg da inn på ny aktivitet igjen. Helt ny. Så skriver vi da. Der starter aktiviteten. Det er det som skjer når en aktivitet starter. Den blåses opp i fullskjerm, som dere så.
Nå legger jeg en bursdag her. Og så har vi et bilde av en bursdagskake, for eksempel. Så jeg finner det her. Der. Trykker vi OK. Og så kan jeg da velge å si at den aktiviteten den skal starte i morgen, 19. oktober. Og det, da må jeg inn i type og endre fra høyre til heldagsaktivitet. Så trykker vi OK der. Da har jeg den informasjonen jeg trenger, og så trykker vi neste. Så må jeg da til sist igjen bestemme hvor ofte aktiviteten skal skje. Og i det tilfellet her, hvor det er snakk om en bursdag, så er det jo en årlig aktivitet. Så lager vi den. Og når jeg da blar meg over til fredagen nå, så ser du at heldagsaktivitetene legger seg helt øverst her, i venstre hjørne, som en ren informasjon. Så den vil ikke kunne legge seg inn i tidsøla eller listevisning, på samme måte som de andre aktivitetene. Når jeg går på månedsvisning, så ser du at aktiviteten dukker opp også her. Så i månedsvisningen så er det kun heldagsaktiviteter som vil dukke opp. Yes. Det tenker jeg at det var det vi rakk å vise av memoplaner. Jeg håper at det var litt informativt. Det blir jo en veldig rask gjennomgang det her. Så jeg kan jo generelt si at hvis, altså, til de av dere som ønsker en litt grundig gjennomgang av memoplaner, og også ønsker en mulighet for oss å trykke litt selv, det er ofte veldig mye god læring i det. Så holder vi også workshop på hjelpemiddelsentralen landet over. Og da går vi gjennom memoplaner og prioriterer da hele 3 til 4 timer der vi bare snakker om memoplaner. Ja. Neste webinar, det blir avholdt 1. november klokka 9, samme tidspunkt. Og det skal da hovedsakelig handle om 3 ting. Det å opprette helt ny aktivitet med litt mer informasjon enn det jeg har demonstrert for dere i dag. Der vi da både knytter bilde, alarm, talebeskjed, kvittering og sjekkliste opp mot aktivitet. Så skal vi opprette aktivitet fra standardaktivitetsarkivet. Tenker vi å vise dere. Det kan være veldig nyttig det også. Og så skal vi blant annet da demonstrere hvordan man kan lage en timer, altså en såkalt elektronisk timeglass i memoplaner. Så det er noe av det vi kommer til å snakke om noen uker igjen. Litt av tanken med de webinarene vi kjører, det er jo at det skal være et lavterskeltilbud da. For de som ikke har anledning til å bruke noe mer tid på et kurs, og ikke minst for de som ikke har mulighet for å ta seg til kursstedet. Så jeg ser jo det på dere deltakere som har meldt inn, at det er et veldig bredt spekter i forhold til geografi her. Så her har vi med oss folk fra helt nordfra til helt ned. Så det er bra. Da tenker jeg vi bare gjennom første del, 1 av 4 deler i denne kurssjekken her. Ja, vi vil gå gjennom de spørsmålene som er kommet nå i etterkant, og prøve å få den svart før vi slår helt av. Ja. Eller så, som sagt, som Veda sa, er det mulig å sende oss mail. Mm. Absolutt. Yes. Takk for meg da. Takk for i dag. Yes. Ha det godt. Ha det.